det jo triste nyheter for FRP så klart. Mm. Kanskje må de fjerne enda en justisminister. Mm. Men det jo en glad sak å gå for FRP. Det jo en utlending som blir sendt ut av landet. Yeah! Så en justisminister vekk og en utlending ut. Ja. Så det, ja, det går opp i opp det. Ja, ja det jo kjempefornøyd. Selvfølgelig han så var hun gjest, hun au pairen. Hun jobbet ikke. Hun var, altså hun hadde faktisk færre plikter enn barna hans. Det barnearbeid egentlig, det som den store saken. Det store saken. Ja. Men hun jobbet i fabrikken, gjorde ikke hun? Ja, hun var gjest. Barna har jobbet. Jo mer han forklarer seg, jo mer føler det kommer fram at den au pairen ikke gjorde noe. Så hvorfor har han au pair? Ja. Altså, nå, ikke sånn, vær kanskje litt forsiktig med hvordan jeg ordlegger meg nå, men han har han et utseende som gjør at det ser ut som han har au pair for å ligge med det. Og gjorde ingenting. Det er slemt å si. Jeg sier ikke at han gjør det, men det ser sånn ut. For du mener at hun var gjest på soverommet? Og så sier han, jeg tok inn og ut oppvaskmaskinen hver eneste dag, tre ganger om dagen. Han sier altså at jeg måtte vaske lakenet tre ganger om dagen. Tre ganger om dagen? Ok, men det skal vi da ikke snakke om. Nei, det er ingenting å snakke om.